tenker det vil alltid være ledelse ikke når du blir ferdig I. Men jeg har alltid hatt en filosofi om å være tydelig. Være opptatt av at det menneskene vi leder, og ikke datamaskinen eller systemene. Men rett og slett se menneskene I det. Og ikke minst se menneskene I det unike de altså mangfoldet. Og vi alle mangfold, ikke bare kvinner og nasjonalitet og seksuell legning og så videre. Alle det helt unike, og blir født unike, så la oss slutte å prøve å bli så like som mulig. Så det handler litt om å, med mangfold så handler det litt om det å ha likheter da, at alle skal behandles likt. Nei, heller motsatt. Heller motsatt. Skreddersøm. Skreddersyt utifra hvem de og hva behovet er. Noen har behov for å bli rosa konstant hele tiden, andre har behov for å bare ha en avsjekk I måneden. Kjører du ikke på med ros hver eneste dag på den som kun har behov for en avsjekk en gang I måneden.